seierslystne norske løpere på vei til stadion for å ta opp kampen mot et litt B-preget svensk lag. Så jeg vil si at vi har et veldig sterkt lag, og så har jo det kommet noen meldinger fra Sverige om at de har to pallelag, eller de kan stille med to pallelag, så forventer jo at Sverige også skal ha et ganske så greit lag, for å si det mildt. Men junioren Fossesholm ser hverken svensker eller andre konkurrenter underveis på sin tredje etappe. Og sende ut ankerpinnene Heidi Weng I suveren ledelse. Fossesholm gjort en kanonetappe, avgjort denne stafetten til Norges fordel, hvis det ikke skjer noe veldig rart her. Så kom sjokket. Det første jeg hører når jeg kommer inn der, det at ja, jeg tror vi blir deplassert, eller jeg tror vi blir diska fordi du gikk feil I veksling. Og da hadde jo selvfølgelig Tord, da, smøreren til meg og Therese, han hadde finnet ut at, vet du hva, vi gjør et lite pek mot Helene. Ja, vi var litt slem. Vi sa at vi hadde vært I diska, at hun hadde gått feil. Så jeg ble jo helt, altså, de dro den jo ganske langt da, så jeg var på nippet, de begynte å grine. For at jeg var sånn, nei, har jeg ødelagt for laget? Og så bare kommer Therese, nei da, vi bare kødda! 19-åringen selv en kreativ spøkefugl, og erkjenner at hun fikk smak sin egen medisin. Så nå tenker jeg, nå vi skulds, og da kan jeg begynne på nytt igjen, og begynne med mine, altså nå jobber jeg bak her. Heidi Weng har ingen problem med å holde Sverige bak seg. Norge fortsatt ikke slått I verdenscupstafetter siden november 2009. Da du dro fra hotellet I dag, så var du litt opptatt av den uttalsen til Frida Karlsson om at Sverige har så mange gode løpere at de kan ha to lag på pallen I VM. Ja. Bruker dere det som motivasjon? Absolutt. Det er motivasjonsmat for meg egentlig. Jeg tar det til meg.